Jeg heter Tor Lindstad, og om noen kaller meg daglig leder da, i Telemek, men jeg kaller meg mest formann, for jeg er egentlig ikke noe lik personaldude. Jævel på å skrive, ja. Jeg er 27, livet foran meg, motsetning til visse andre, blant annet han som står bak kamera, kanskje, som begynner å bli stengammel. Enda en jobb ferdig. Jeg begynte med at jeg skulle kjøpe meg traktor, og så skulle begynne med snøbrøyting, da, som alle andre superhelter når det er maten. Jeg legger nøkeren i verdenskassen, for da hadde jeg vært skikkelig rakettforsker for å finne. Det er ikke det som er den vanlige plassen å gjemme nå. Kjøpte og skulle begynne å montere brøyteplate og hydraulikkslanger og greier på den traktoren. Da. Dette kunne jeg ikke bruke mye penger på, så da kjøpte jeg meg slangepress. Da. Så det ble jo 10 ganger så dyre slanger på denne marsjen der. For jeg skulle faen ikke unne noen 100 kroner for å presse på den ene på en slange. Fikk en liten jobb da, så fikk jeg en liten jobb til, og så ble det noe småttere, så ballet litt på seg. Så drev jeg på renseanlegget som lærling der, og så var en pålegget doble da, som... Han liksom pusher på at jeg begynte for meg selv, Ikke fikk jeg meg bil med aggregat, skal jeg love at jeg fikk noe å gjøre. Hallo. Hallo, Maren. Har du begynt å tenke? Siste dagen jeg fikk fagbrev, husker godt jeg fikk fagbrev klokka 1, klokka 1:30, da reste jeg rett ut på jorda og begynte å skru trøsker. Det var rundt begynnelsen av september i 2010. Dette ballet på seg, og ble mer og mer og jobbet døgnet rundt på slutten. Altså, nå er vi vel 12 på TL-mek som jobber med mekanisk, og så er det 3 som snikker. Da. Ambisjonen er at vi skal ha en ordentlig ålreit arbeidsplass, så det er alltid motiverende å øke med omsetning og øke bygningsmasse, og på en måte få systemer og på en måte hjelpe kunder på en bra måte, da. Men det er jo begrenset hvor mye jeg klarer å hente selv i administrasjonen, liksom, så lenge jeg gikk jævlig godt å skru selv, da. Jeg lever ånde for at den som har mest verktøy når det var avvendig. Det er klart det, og jeg er i god driv nå. Må kjøpe meg mest mulig verktøy, for det er moro. Du må ha det best of the best, siden vi tar køen, vet du. Det er TL-mekte, the best of the best.